skal vi begynne å lete etter en ny bil nå, det er... Nei, jeg kommer hente deg, så... Hvorfor kjørte du rett i lyktestolpen? Hva er poenget med å hente Øyvind da, hvis vi bare har én bil? Hva skal vi gjøre da? Du har krasjet fem ganger på denne kjøreturen. Først stein, og så i høy bil, og så i lyktestolpen. Fytte da. Hva skal dere drive med? Ikke gå ut. Hva faen er det du gjør? Jeg skal gjøre vekk fra disse idiotene. Jeg er død. Fann, hva tror du gjør med? Døde du det? Jeg er død.